Onsdag til V76, og Hasse og Espen de skal lansere sine beste objekter til omgangen, i en omgang som ser spillemessig interessant ut, Hasse. Vanskelig ut. Jeg sleit virkelig med å finne gode holdepunkter å lansere denne runden der, så det blir litt sånn at man må bare ta noen valg, og så blir det litt til at man faktisk står på noen objekter da, som man heller kanskje kunne kalt det, og sånn sett noen alternative benkere, men jeg har i hvert fall finnet frem til et par. Ja, det jo ofte utfordrende disse onsdagene, Espen. Ja, ja, det skal gjennom sju løper, og det aldri enkelt det, og nå det jo veldig vanskelig, det treåringer. Nå skal ut, og så det en amatørmatch her som det vanskelig å vurdere, så, men vi gjør vårt beste. Ja, vi prøver så godt vi kan. Det treåringer, som du sier, og de på farten i den første avdelingen, og Hasse, du skal spille banker her. Jeg kommer til å spille banker på nummer 12, Ask Major, når jeg ser at Espen gleder ganske bredt opp i løpet. Det kan vi kunne kalt en alternativ banker egentlig, Ask Major, men jeg kommer til å stå på han på mitt forslag, for jeg synes hesten var veldig bra i sin siste start. Vel vitende om at det en hest som har galoppert i tre av sine seks starter så langt. Han hadde 20 meter tillegg på Hafsteinanna. Nei, unnskyld. Hafsteinanna vel en hest vi så for flere år siden. Tror faktisk kunne mor til et avkom på auksjonen senere i høst, men nok om det. Haugestad Alma var det jeg skulle si når de var utelikt, og da hentet Ask Major forspranget egentlig ganske så tidlig her, og så blir han toer når Mjølner Torine vinner. Haugestad Alma galopperte seg bort, trolig en topplassering til slutt da, men Ask Major med den farten jeg synes han har vist i, fra tid til han møtte jo Kos Odin her tidligere i raden, trava 29 da. Jeg tror dette faktisk en ordentlig bra treåring som vi får se i større sammenheng utover høsten. Kommer til å stå på den, da jeg har klart størst tro på at det den som tar seg av V76 igjen. Ja, mye spilt i øyeblikket også, over 50%, og du skal ha bort favoritten, Espen. Ja, helst skal jeg det. Jeg har den med selvfølgelig. 12 Ask Major som var bra sist, den har gått bra løp. Det jo 9 hester som skal autodebutere her, så vi må følge med startvognprøve, og de har ikke gått mange løp av disse her. Treåringer vi vet det fra før, de går mye fram fra gang til gang, vanskelig å vurdere. 12 Ask Major en av flere for meg. En Bjørnemyr Tara, ikke Bjørnemyr Texa, Bjørnemyr Tara, det vel halv søstra, tror jeg. Bjørnemyr Tara som bra, galopperte fra start sist da, i sin autodebut, men kom seg fort nedpå igjen og gikk et veldig bra løp etterpå, går 29 cirka siste 1000 meteren der, og så har du 7 Haugestad Alma da, som helt riktig står 20 meter dårligere inne enn nummer 12 Ask Major nå, galopperte i seierskampen sist, hadde vel neppe vunnet, tror jeg, men var med og har gått mye fram den også. 8 Røynsberner synes jeg var bra sist, så så ut som en fin hest, ga seg litt opp under mål der, og det ble nærgående til slutt Mørebella da, og så er det nummer 11 Bjønnebau som har vunnet 2 løp, ser fin ut den nå, ikke gått så fort enda da, men her er jo mye fra gang til gang, sånn som 4 Skjeggestjerner, til jeg var 29 tid sist den også, rekordfører seg med 6 sekunder, så disse tidene tar jeg ikke så mye hensyn til egentlig. Jeg spiller hestene 1, 7, 8, 11 og 12, jeg synes det ganske gant mellom dem. Jeg må legge til det at det feilfritt, så tror jeg at 12 Ask Major vinner. Ja, men vi skal oppfordre. Greit, vi går til den andre avdelingen, et amatørløp, og vi skal si at gutta helt enige her, 4 hester på bongen. Hasse, du vil trekke fram nummer 9 Børregard litt ekstra. Ja, den synes jeg har møtt mye tøffere hester nå enn hva den gjør i denne starten her, og Charlotte Tuverud som er kusk i denne amatørmatchen synes jeg sjelden gjør seg bort når hun er i løpsbanen. Børregard, sist så vant I'm the Tiger, for Eye of the Tiger, her vinner Quiet Pepper foran Eye of the Tiger i langløpet på Jarlsberg tilbake i starten av juli måned. Jeg synes hesten leverte en bra innsats, ble i femte og gjorde en fin innsats etter å ha fått et snilt løp underveis, men motstandsmessig ned mange klasser kontra hva hesten har vært ute i det siste. En Jetsund står veldig fint til. 4 Sao Paulo viste jo fin form og fikk seieren sist etter at første hesten i mål ble diskvalifisert. 10 Ultimo Tango har det vært mye galopper og rør med i raden nå, men det en hest som i bunn og grunn kan egentlig veldig mye. Jeg tror klart mest på disse 4 hestene, og jeg tror også det står. Ja, noe du vil legge til, Espen? Jeg egentlig helt enig. Nummer 9 Borgard, som også et vurderte å bruke den som objekt selv, for den går ned i klasser. 10 Ultimo Tango. Vi merker også at det Daniel Karlsson, som skal kuske den, ikke Kent Magnusson. Daniel Karlsson, en 41-åring, ja, 42-åring tror jeg, som har vunnet 3 løp i år, og er ikke så gærent til å kjøre. Jetsund med Ole Henrik Olsen, flink, og det er også Charlotte Tuvela som er god
med kjenner henne fra med Gonnien og Flash og sånne ting som bra til å, de er habile til å, til å kuske disse her. Jeg vet ikke, Lori Borg kjenner jeg ikke noe til. Ikke Thor, men Lori på fire, sa Paolo. Heldig seier sist, men var bra. Så 1-4-9-10 med kanskje på et system litt bra med kroner på ny Borgar. Ja. Kuskematch altså mellom Bjerke, Åby og Malta. Ja, Malta jeg lurer på hvordan jeg skal prate med de maltiske kuskene I morgen. Det ikke bestemt meg. Ja, det må det jo bli det. Jeg har ikke bestemt meg for hvordan vi løser det. Nei, det bra. Enighet var det I hvert fall I den andre avdelingen, og det enighet også I V76-3. Nummer 9, Frøyupelle blir ditt første holdepunkt I omgangen, Espen. Ja, en alternativ banke kaller jeg hesten, for der hadde jeg egentlig lyst til å ha med dem mot Trøyoblesten på strekk, men 9 Frøyupelle som avslutta I 27 fart siste 1000 på Jarlsberg 7. juli, og sist så satte hesten fast med masse krefter igjen Frøyupelle som var bra da også, får ikke kjørt her Austral City bak Kolla her, han prøver seg litt inn og litt ut, og det som litt interessant å se at hesten har vært litt usikker, og her styrer han mye altså, men han Frøyupelle holder seg I trav og går dit kusken vil, så hadde krefter igjen her, hadde sannsynligvis gjort opp om seieren hvis han hadde fått fritt fram, så Frøyupelle, det blir en min første banker. Ja, og nytt holdepunkt for deg også. Ja, jeg også kommer til å stå på Frøyupelle. Jeg synes forutsetningsmessig han har et interessant løp på papiret med springspor på 20 meter tillegg her, og bør være tidlig fremme hos strekhjestene. 3 Joblesen synes jeg avsluttet veldig fint sist, og vis-a-vi for eksempel 4 Harald, som nå da står 20 meter bak. De stod på lik distanse først. Harald var først I mål, men ikke mye foran Joblesen. Så setter jeg hest nummer 3 foran hest nummer 4. 2 Balder MB vel den jeg eventuelt ville satt først I ryggen på Frøyupelle. Men med det dette fine sporet, disse forutsetningene. Jeg synes egentlig en hest som sjelden gjør seg ordentlig bort. Jeg synes han gjør jamt over gode prestasjoner hele tiden, og som Espen viste oss I klippet, han sitter fast sist og var mer styrbar, om man kan kalle det det, og fin sist. Så Frøyupelle har jeg tro på som et holdepunkt I omgangen. Mm. Da går vi til V76-4, et løp for norskfødte hopper, grunnlag under 30 000 trester på bongen, Espen. Hvor trygg du på å komme igjennom? Jeg tar en liten sjans I og med at jeg kapper den som mest spill for øyeblikket, nå med noen Assis MR som de skal på med amerikanerbongen og skoløs balanse, hører jeg. Jeg synes hesten ikke akkurat, de sier jo det selv, den har skuffet litt. Jeg tror det med 4 L.O. Starland klarer å overfly noen Assis MR. Jeg ikke helt sikker, men jeg tror det. Og så har du nummer 7 Glühwein som var veldig bra sist, og nummer 8 Ski Selegen som også hadde en veldig god avslutning på Biri sist. Det var litt vanskelig til begge de to, men helt klart god nok, så det blir 4-7-8 for meg. Ja, og du skal ha på nevnte en Onassis MR-hasse, utstyrsendringene. Hvor mye vektlegger du det? Jeg synes det I hvert fall interessant utstyrsmessig med disse endringene, og treåringer som ikke har gjort så mange starter, så plutselig ser man at de får et ordentlig gir til, og da velger jeg å spille det nesten I forkant av det når du får greie på disse endringene. Startsiden vil avgjøre mye her vis-a-vis 4 L.O. Starline, som jeg jo ikke har med på kupongen, en fjerde hest I mine øyne. Dette løpet tror jeg 8 She's Elegant vinner om hesten kommer inn I løpet, for den avslutningen sist var rett og slett strålende. Ble dødens kjørt gangen før der, og det ble helt feil etter å bare starte da noen få dager før på Biri, og vi så jo egentlig hvor fin hest det var da, når hun vant I debuten sin på Biri. Dette en hest som jeg vet trener Jens Christian Brenne holder egentlig ganske så høyt. Kommer 8 She's Elegant inn I løpet, så vinner hun 7 Glühwein på det hun gjorde sist. 1 Onassis MR, fordi jeg tror han får tett. Espen vil legge til noe. Ja, bare I forhold til opp mot hverandre da, så 4 L.O. Starland gikk mot Grace BR på Biri 14. juni og satt I teta, og det gikk til fort siste bortre, og synes hun solgte seg dyrt av L.O. Starland. Onassis MR var jo også ute mot Grace BR her, og røyk med en del flere lengder, men som sagt, det treåringer, og de kan gå mye fram, vi må ta noen sjanser. Ja, det må man definitivt gjøre I V76-spillet. Altså, du kan få begynne I den femte avdelingen, du har gått billig ut, og nå tar du deg råd til å strøpe litt. Ja, for det blir litt egentlig sånn som jeg ser Espen innom her da. 8-11 kan være en mulig lås, men 8-kjempen, han har nesten 300 000 på konto bare I år. Han har gått virkelig I klassene oppover nå. Hvordan formen nå for eksempel vis-a-vis seiersraden som var helt fantastisk her på forsommeren? Elve Lykkerhus, han gjør kanont, eller jamt over veldig gode innsatser. Men også han står med mye galopper I raden nå, galoppert litt innledningsvis. Selv om det ikke har vært lange galopper, så har det I hvert fall skjedd litt. Og da klarer ikke jeg å stå på disse to alene.
Og så skal jeg begynne å finne gode objekter, gode ting imot her. Da sliter jeg altså. En Mjølner Tore står fint til og kan være med litt innledningsvis her. To Alsaker Blest. Dette løpet skal nok egentlig bare ha I kroppen før han skal ut I derbykvalifisering om ikke så alt for lenge. Tre Bravo Turbo betaler jeg for på det han har gjort tidligere. Fire Valnematti synes jeg ikke har gjort egentlig dårlig løp mot mye gode hester den senere tiden. Dratt litt annen spor og så videre og så videre. Så kan jeg egentlig prate plusser egentlig om de fleste her. 12 Joran kommer bare med som en siste for jeg rett og slett spiller alle så nei, jeg finner ikke noe godt nå bak 8 kjempen og 11 lykkerhus, derfor spiller alle men jeg tør ikke å stå på det nei, men det, tar du en sjanse her Espen eller hvordan altså, ser du på det? Formen på 8 kjempen du ikke lurer på da. Det var et sjukt, men det som jeg litt redd for at når du har fått såpass mange tøffe løp så det kan jo ha innvirkning men det blir feil for de beste også Ørjan Kilsheim hang jo I tredje spor hele løpet på åregjeng og går voldsomt bra der, går 23 siste 800 meter da, altså tredje spor hele veien, og gangen etter så fullfører også hesten bra med døden for, med Conti der så den I form fortsatt, 11 lykkerhus Leger Eglet slo jo kjempen I løpet på Momarken 20. juni fra dødens, hvor kjempen hadde andre par utvendig, og så denne, disse galoppene og sånn, men jeg synes hesten virka finere I travet sist. En tredjedel som jeg hadde vært nummer 6 Mjølner Fokus, som har hatt masse utur fikk jeg ikke råd til, jeg ser egentlig ja, kanskje to Alsaker Blest, da, som en fireåring I utvikling, men de andre skal få slite her, altså mot gode kjempen og lykkerhus Ja, Hasse sløse med pengene her Ja, det gjør han Det bra. Espen tar en sjans. Ja, det bra. Vi går til den sjette avdelingen, og Espen, du skal bankerspille her. En hest som... hva skal vi si om denne? Den kanongod. Imponert meg ordentlig. Og tatt en prat med Kålnes også. Han sier at hesten har oppført seg veldig bra I trening, og skal være enda bedre enn det løpet som den gjorde sist. Og ja, bare skvøpte unna på oppløpet her. Det klart at det var ikke noe. Motstandsmessig og sånne ting, det var ikke all verden det, men hvordan hesten gjør det, og hvordan den ser ut, synes jeg vittner om en ordentlig topphest, og ja, det er en god hest. Hvis jeg skulle gardert her, så hadde jeg hatt lyst til å ha med noe med en Watch Me Boy, for den rask ut, og den tror jeg en fordel av å gå I første spor. Stor fordel, og hvis den klarer å forsvare sporet, så kan det være. På et system så vil jeg ha med noe med en Watch Me Boy, men 7 Going Trans her, ut fra mot de andre her, når jeg ser at 6 Frenkel spilt like mye cirka nå, så må jeg ta et standpunkt, og da blir det banke for meg på nummer 7 Going Trans her. Ja, fordel av første sporet på Bjerka, man har snakket en del om Asse. Ja, det skiftet av dekket. Det ble gjort det litt tidligere, men det setter seg nå. Nå har vi jo vært gjennom en norsk sommer med bra regn og så videre, så det tror jeg man egentlig ikke kan prate så alt for mye om utover nå. Men jeg spiller 6 Frankel mot 7 Going Trans her, rett og slett fordi jeg synes at testen var strålende sist, og det var motstandsmessig for eksempel mye tøffere da, enn hva Going Trans møtte på Jarlsberg etter et veldig fint løp, og så ser han jo rett og slett fantastisk ut som Espen innom. Men Frankel med sine tidligere innsatser I bakhue, hvor han og vinner hele enkelt. Startferdigheten etter Frankel tror jeg ikke så dårlig. Når Nedrebø kjørte hesten på Forus I juni fra spor 3 bak bilen, så løser han egentlig ganske bra uten å bli kjørt noe som helst. Så hvis man vil, så tror jeg Frankel åpner bra innledningsvis og kan kjempe om tete-posisjonen med en Watch Me Boy som jo har stor fordel å gå I første spor, men som ikke jeg tror kan ladde for fullt man likevel inn på den første svingen. 7 Going Trans klar første hest, men 6 Frankel en like klar andre hest. Dette en bra lås I omgangen. Ja, og bare gjort en start på norsk jord da, favoritten. Da går vi til finalen som går over 2600 meter. Du skal trekke fram den samme hesten her, nummer 9, Fernando, som et objekt I løpet. Altså. Ja, nå det 2600 meter kontra sprint som det var sist, men sånn som Fernando fløy til mål, så må jo det være et objekt denne omgangen her. Spennende å se hva han står på. Hva gjelder innsatsfordelingen da, til slutt, men ytterst I banen her, rød kusk Åsbjørn Tengsler her til venstre. Han henter jo rett og slett mange meter på Thai Profit, som også gjør et strålende løp her, og til slutt vinner. Men som han fløy den siste biten her, Ni Fernando, så fantastisk ut. Formen utifra hva han har vist tidligere, tror jeg virkelig, virkelig bra nå. Team Thai Profit spiller også sammen med nummer 3 Income, som en fireåring som jo innledet sesongen veldig bra, og har gjort egentlig jevnt gode innsatser hele veien etterpå mot hester som for eksempel Quiet Pepper og så videre, og det jo klasseklatrere. 8 Skyfall
Også det en fireåring som jo har imponert, men kanskje ikke, ja, det ble alt bare feil sist I samløp med nettopp Fernando og Tai Profit. Står veldig dårlig til nå, men fordel av distansen vis-à-vis for eksempel ti Tai Profit, tror jeg, så jeg spiller disse fire. Ja, og du har råd til litt mer som vi ser, Espen? Ja, vi har jo samme objekt. Da. Jeg har også objekt på nummer 9 Fernando etter det oppløpet sist. Det vanskelig å ha noe annet egentlig når vi så hvordan hesten avslutta og hvor lite spilt hesten for øyeblikket. Her var jeg mye frem og tilbake egentlig. Synes at nummer 10 Tire Profit en selvskreven strek for bongen selvfølgelig. Men en av mange for meg. Så jo avslutningen til Fernando. 8 Skyfall satt jo fast sist med alt igjen, men står jo vanskelig til der. Og så har du Trey Income som på en måte en sjette sjuende som meg egentlig. Jeg har nummer 11 Kicking Classic foran. Synes jeg var strålende sist. Det gikk et veldig bra løp. Det nummer 7 Larger Than Life som kan mye I sine beste øyeblikk. Har vel slått Emilia Bros I år. Og, eller var det I fjor? Husker jeg ikke. Men I hvert fall har gjort det bra. 4 Clean Classic blir også en hest som litt langt der ute. 5 Super Strong en veldig bra hest og vært ute på denne distansen en gang før. Og ble andre da Super Strong som helt klart kan være med å melde seg på blant disse her, men Ni Fernando hvis han kommer riktig på det der, så tror jeg det kan fort være han vinner. Bra, da vi igjennom. Det ble litt forskjell her. Hvem vinner duellen denne gangen, Asi? Nei, hvordan det? Jeg leder vel fortsatt vis-à-vis Espen, tror jeg, hvis man skal tenke på tidligere resultater, men målet jo å spille inn penger. Det det jo hver eneste onsdag, og man må ta noen sjanser. Vinner 12 Ask Major V76-1, så tror jeg at jeg vinner. Det bra. Hva sier du, Espen? En utfordrende omgang. Jeg ikke mange du ville hatt det, men I hvert fall at jeg slo den sist. Da bærer vi penger. Da. Det bra. Hashtag V76 ser dere fra 17.30 I forkant av omgangen. Lykke til med V76-spillet.